Jeg heter Christian Leiknes Lind, og jeg spiller fotball for Stabæk. Posisjonen min er midtstopper, og dette er min promotion-video. Det er viktig å trene styrke og allsidig. Når jeg ikke får til ting, gir jeg aldri opp. For å bli god er det viktig med et bra kosthold. Dette er mine styrker. Mitt kortsiktige mål er å bli fast på kretslag. Mitt langsiktige mål er å komme på A-landslaget. Mine verdier er... Det som motiverer meg er at fotball er gøy, og jeg elsker å vinne sammen med gode lagkamerater. Klubben min er Stabæk, og jeg har aldri spilt i en annen klubb. Stabæk ble stiftet i 1912 og vant Tippeligaen i 2008. Den ene treneren min er Bjørn Helge Riise, og han har 35 landskamp for Norge, så han vet hva som skal til for å bli god. Den andre treneren min er Stian Diseth, og han har god erfaring som trener. Heia-gjengen min er foreldrene mine og foreldrene til de andre på laget mitt. Forbildet mitt er Harry Maguire, fordi han spiller på Manchester United og har ganske lik spillestil som meg. Familien min er med meg overalt på turneringer og kamper. Jeg begynte å spille fotball når jeg var 5 år. Oh.